Å sette seg ned for å skrive og fortelle om spillet jeg har spilt pleier å være en prosess jeg setter veldig pris på, og som regel så har jeg det veldig klart for meg hvor jeg skal starte. Men etter å ha spilt My Child Lebensborn så vet jeg faktisk ikke helt hvor jeg skal begynne. Så vi tar det fra toppen. Spillet kommer ut 8. mai. Det er Norges frigjøringsdag, og det er en viktig dag. Den markerer slutten på en okkupasjon som preget landet vårt i 5 år, og naziregimet satte ekstremt dype spor i det norske folk. I spillet skal du adoptere et barn, og det blir ditt ansvar å ta vare på og oppdra dette barnet. Du har valget mellom Klaus og Karin, og jeg håper virkelig for din skyld at du har et sterkt hjerte og er klar for den reisen dere skal ut på sammen. Jeg valgte å adoptere Klaus. Klaus er på alle måter en vanlig gutt. Han har et stort hjerte, og han brenner etter å lære, få seg nye venner og oppdage verden. Og han elsker å bruke tiden sammen med sin beste venn Liv, og ikke minst deg, som nå er hans nærmeste familie. Det er bare én ting som er galt med Klaus. Han har en norsk mor, men han har en tysk soldat som far. Han er en bastard, født utenfor ekteskapet, en tyskerunge, sønn av en tyskertøs. Han er et resultat av nazistenes Lebensborn-program, et program med et regelrett fucka syn på gener og raser i et forsøk på å skape det de mente var den ultimate såkalte ariske rasen. Barna som ble et resultat av dette programmet opplevde en forferdelig neglekt og mishandling etter krigen. Både av de som adopterte dem, barnehjem de ble sendt på, lokalmiljøet rundt, og så videre. Det er 1951, og Klaus gleder seg enormt til å begynne på skolen. Og spillet klarer på en utrolig god måte å uttrykke hans barnlige begeistring og glede over å skulle utforske verden. Man blir umiddelbart glad i han, og du får lyst til å gjøre alt du kan for å ta vare på han så godt du kan. Dialogen i historien sitter veldig godt, og sammen med den herlige animerte karakteren er det utrolig sjarmerende. Det tar ikke lang tid før man ser at oppveksten til Klaus ikke skal bli som alle andres. Det starter i det små, og Klaus opplever på skolen å bli stirret på, og at folk snakker om han på en nedsettende måte. Det utvikler seg mer og mer, og Klaus blir mobbet og plaget omtrent hver eneste dag. Han er rett og slett ikke ønska, og det er ikke bare barna på skolen som gjør det vanskelig, det er de voksne også. Mobbingen og volden eskalerer, og jeg skal si at dette krøp så langt inn under huden min at det gjorde meg paranoid og skeptisk til alt som skjedde med Klaus. Og jeg får klump i halsen bare av å tenke på det. Jeg har ikke tenkt å gå mer inn på selve historien, men du er med på å skrive den og ta valg for Klaus eller Karin. Og det skal jeg love deg, det er ikke enkle valg å ta for et barn som bare vil glede seg med andre barn og ikke forstår kompleksiteten i hva som skjer og hvorfor voksne og andre oppfører seg som de gjør. Dette spillet har fått meg til å grine. Gang på gang på gang. Og det som gjør mest vondt, det er å se den lille tøffingen Klaus smile og få nytt mot etter hvert som han kanskje øyner håp om at ting skal bli bedre. Bare gleden hans over de små tingene, og at han like blid ønsker meg velkommen hjem, gjør at jeg blir lei meg for hva jeg frykter skal komme. Og det gjør meg nesten så jeg er redd for å fortsette å spille. My Child Lebensborn har spillmekanikker som kan minne om Tamagotchi og andre lignende spill hvor du skal ta vare på noen. Du må for eksempel sørge for mat, renslighet, kjærlighet og søvn.
Noen ganger kan disse tingene bli en veldig kjedelig forpliktelse, men stadig ny dialog og ting som skjer gjør at man glemmer de ganske raskt. Og det er historien som er driven her, og den er sterk og utrolig viktig. Spillet er opprivende og maler et bilde av hva det vil si å være et krigsbarn. Dette er basert på ekte historier, og det er også scenarioene du møter i spillet. Det er vakker, grusom og mesterlig historiefortelling, og hvis du tenker at dette problemet bare gjaldt i Norge i etterkrigstiden, så må du tenke deg om igjen. Kriger og konflikter fortsetter rundt om i verden, og det er like aktuelt i dag. Dette er for meg den sterkeste spillopplevelsen jeg har hatt, og spillet klarer på utrolig vis å snu opp og ned på følelsene mine. Det har gjort meg utrolig sjarmert, frustrert, redd, lei meg, glad og skikkelig forbanna. Jeg har også en bønn til lærere eller andre som tør å tenke annerledes. La dette spillet bli undervisning i skolen. Jeg er sikker på at det vil skape debatter og en bevissthet om mange viktige temaer, og kan gjøre inntrykk som er vanskelig å få på andre måter. La meg si det enkelt til dere alle. Du går glipp av noe utrolig viktig og fantastisk dersom du ikke spiller det spillet her. Jeg synes du skal tørre å gi deg selv en opplevelse som kanskje kan åpne øynene dine for mer enn bare det som skjer med barn som er et resultat av krig.